regner vi til snø og stabil temperatur på rundt 4 kuldegrader her i bakken på snø. På dagtid vil det hverken komme vind eller nedbør. I heisen kan det bli noe kjøligere, så her er det greit å ta på seg gode votter og et lag ull. I mammutveggen vil det være enkelte glatte partier, så her trenger du godt fottøy og sikring. I langrennsløypa vil det være gode løyper og godt føre. Er vi heldige, kan vi få både nordlys og blåtime enkelte tider av døgnet. Det samme gode vinterværet vil fortsette for alltid her på snø. Da avslutter vi med vinnerbildet i dagens fotokonkurranse, og morgendagens tema er snøglede. Ha en fin dag!